på det drittværet her. Det derfor du har Agri og Mike. Det derfor vi har det her. Og han her bak meg. Paffet opp litt. Vi har nå PlayStation og FIFA på Mike's Corner. Yes, sir. Gratulerer med ny butikk. Oh, the never-ending stress in my head. Arman og Mike åpner ny butikk, gutta. Arman, Mike og Niklas. Det her skal ikke på vloggen. Det her. Nei, men the never-ending. Torgata 22, your gateway for streetwear in Norway. Yes. Ja, det en av de viktigste dagene I mitt liv, men Agri ikke her, men heldigvis broren min Victor her. Film Victor nå! Yeah! What's up guys? Welcome back to another video! Det blir viktig dag for meg og Arman, men hvorfor ikke Agri her? Er det verdt det? Shoutout Niklas, Dien, Mathias, Arman, Sture. Ok, da var det min tur. Dendi! Mike selger fucking klærne dine. Skal jeg se hva jeg vil ha? Jeg vil ha de skoene her. De var jævlig fine. De han bryr seg mest om. Hvor mye koster de? Mener du faktisk at jeg henter en bil? Du skal ikke ta det fra meg? Jeg kommer til å ta det fra meg. Nei, meld at det ikke nippo. Nei, to pikker. Eller vent, jeg har bare store baller. Ok, vi har stacked med sommercontent. Vi skjønner at det har tatt lang tid å vise det. Ja, men det bra, mann. Det kaldt nå. Dere trenger det. Dere trenger varme. Jeg har nøye planlagt når dere skal få dette materialet. Yes, sir. Jeg ikke trengt, det bare derfor. Yes, sir. Festivaler for days. Kos dere. Dere poster for lite, ass, bror! Dere gjør det! Kan dere bare spise, ass igjen? Nei! Bare jeg ikke sett, jeg går på to. Det ikke bare Karpe-ting vi på, det a wide variety of artister. Hvem Megdi, helt ærlig? Hvem Megdi? Hvem Megdi? Nei, det ikke ferdig, bare jeg tappet ut av din avgått. Jeg er stolt av deg. Vil du fortsett? Jeg klarer ikke. Pass på stolten, ja. Jeg klarer ikke mer. Jeg tenker. Hva skjer med den flyktingbåten her, helt ærlig? Jeg skjønner ikke filmen, vi skal ta båt I to minutter. Bova Andersen. We're going to England! Phoenix, yalla, ala Spania! Jeg kjører ikke for fort da. Jeg skal breie til å be om en hilsen når vi spiller der, men du på baksida. Fordi du ikke har planer om å se på. Mike! Thank you.
er tilbake der rifla og sheriff. Agri tar null ansvar for livet sitt. Agri prøver å gi meg råd. Jeg prøver å si til Agri, hvis jeg tar på puppen din nå, og det ringer litt. Det er ikke ok. Ja, Sharik er ikke Sharik i utlandet. Kan jeg eskortere honom eller så? Jeg må finne noen til å eskortere. Jeg må finne noen til å eskortere. Hva skjer? Jeg må vente til jeg er ferdig. Prices they want. Look at it. Låt gå. Sitt och köp för låt gå, inte du. Sedan. Jag går upp sen på kostymen. Så tog jag av den för att se flyet på scenen. Det är ett problem här, ja. Ja, men jag vet. Men jag vill gärna gå till Oslo. Hem. Men kör. Kan jag? Du får gå till Oslo. Appreciate you. Tack. Norge! Yes! Hva er det? Men de klippene som ble tatt av meg. Hva er det? Han vil vise om noe visse eller et eller annet. Ja, liksom. Hva er det? Agri er her! Allah! Han swipet rumpa hans! Han swipet rumpa hans! Nei, zoom inn i ansiktet! Han zoom inn i ansiktet! Han har blitt swipet igjen! Det banker deg, Wanda. Da fjern det kamera, Wanda. Mega dårlig helg offbeat. Sparket, jeg håper du fikk med sparket. Altså, det er veldig uvant, fordi jeg har et dårlig liv. Men Megdi har hatt en dårlig helg. Men alle er glad. Utenom meg. Nei. Jeg er lei meg. Åh! Det er nå vi skulle grille. Er humøret ditt bra? Humøret mitt er gøtt! Boykott, Israel! Broren min. Vi er god hjelp, jeg heter ikke Michelin! Hei! Wow! Nei, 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 nei! Ja, Linn skulle ordne det. Jeg har ikke det nå, men... Vi kan... Du drikker når de skal begynne. Nei, sånn det er. Det er de som er PC-fri. Vil fyr. Vinner Mike, jeg gjør clean shave før gig. Vinner jeg? Jeg shaver skallen hans inn i kornet. Ja, faen var november. Jo, i dag. Ja, dessverre. Da må du bare dra det helt ut i dag. Jævlig bra! Jeg vet det. Kan du slutte med det der, eller bror? Takk! Yo, hey, yo! Cut! Hey!
Jeg tjekket melk. Hæ? Jeg tjekket melk. Hvorfor det, bro? Det sto en... Og du nasty, altså. Ok, bare følg meg nå. Jeg sier hei social media. Det er et tikseren. Han hadde en syk bil. Han har vunnet Melody Grand Prix. Jeg har aldri vunnet noe sånt. Og så er det et... En butter? Har du fått butter da? Oi, bæren din har fått butter. Hvor mye er den på? Nei, hvor mye er butterne på? 660. Æsj! Ekkelfrys altså på. Dette er bra, takk. 660. Han digger festival. Hei! Jeg er indre, ja. Ja, selvfølgelig. Let's go. Kan jeg få et rad? Jeg tror ikke både fatt med deg, bror. Sånn som de burde gjøre det, ja. Jeg tror du må gjøre det. Det skjer, ja. Høyt, lavt, mest høyt. God kultur, ukultur. Du får velge hva som er hva. Er det lov å si? Ja, ja. Jeg har tatt sterkest du har. Jeg skal ikke nå til merken. Hva skal du ha? Kebab-merken? Ja. Er det noe som er 16? Nummer 16! Nummer 16! Mozzarella sticks som er litt for en. Mozzarella sticks. Mozzarella sticks. Søtter! Stavernfestivalen i år, nei, Stavernfestivalen i 2023 var det sykeste opplegget så langt for Karpe. De hadde opp mot sånn 30 000 tilskuere der. Vi så ikke enden på publikummet. Kaos. Det klikket. Men når jeg fikk selvtilliten min, nå er jeg bare, ok, det kommer til å funke. Når det startet, så klikket folk. Jeg tror det var publikumsrekord for Karpe og Stavern. Og folk klikket, da er bare alt bare... Ok, det kommer til å funke uansett. Så da, fy faen, jeg var så gass etter så, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Tusen takk til Stavernfestivalen og Fredrik Kristensen for de totale droneshotsene. Og takk til The Drone James! For skuddet av treet, som vi straks skal vise. Du er Agri. Du er farlig arme. Du er kulest som meg. Jeg er kulest. Ja. Jeg har hørt om deg, så den snakker natt om deg, Agri. Men du, jeg blir stolt når jeg har hørt om deg, så... Oh my god, send om du kjenner hva, hjelp meg. Oh my god, send om du kjenner hva, hjelp meg. Du kjenner hva, hjelp meg. Oh my god, send om du kjenner hva, hjelp meg.
Bra på. Ok, det var creepy. Nissa overdag. Vi føler jo dere på en måte har vært med å bygge opp festivalen, spesielt når det har spilt så mange som 6 ganger. Men vet du, og de burde gi oss aksjer. Men det gjør de ikke. Nei, jeg real talk, dog. Jeg sier rett ut. Vi har bygget Stavernfestivalen siden 2005, og de har fortsatt ikke gitt oss steks, og jeg har gitt alt. Jeg har fått grått hår, penile dead, alt ferdig. Hører dere? Og hvis dere ikke tar med dette, det vil si noe om deres realness. For vi kommer til å se dere igjen på Stavern. Gleder meg. Ja, dere gjør det. Ja, ah, det er nice. 25 000 mennesker. Vil dere si takk eller hei eller hå? Jeg vil si takk og hei og hå. Det vanskelige er jo hvis vi skal gjøre studio og side hustle og festivaler og skjønner. Det er den som er litt sant. Ja, men det som ikke er sant, det er det der vi går og spiller inn steder og har møter og sånt. Møter hjelper ikke oss. Snakk og dinners hjelper ikke oss. Det burde noen gjøre for oss. Det tar jo tid. Ja, så det glemmer alle. Møter med de som skal ta møtene. Ja, så det er ikke... Ja. Det må vi også. Vi har ikke tid. Møter, ja, for faen, jeg har aldri hørt noe mer deprimerende. Det er jeg helt enig. Hva sa han, Agri? Møter for... Møter med de som skal ta møtene. Jo, men... Ja, møter for å finne de som skal ta møtene. Noen må... Og det var enda verre. Han sa enda verre, han sa... Ja, men det er jo det det er. Ja, du må finne ut hvem som... Møter sånn... med de som skal finne... Nei, møter for å finne de som skal ta møtene deres. Og vet du hvor vanskelig det er å finne folk for dere? Og vet du hvorfor det er vanskelig? Age. Det er 40 år. Er du keen på å begynne å jobbe med de nå? Og bygge en karriere sant, for de i utlandet? De har blitt bra nå, de var skikkelig rampa da de var 20.